Ja, skal vi prøve å ta video av hvordan det ser ut når man koser med de forskjellige kuene? Du liker å bli klødd. Se hvordan du, hva du gjør når du blir klødd. Åh, se da. Åh, få se da. Åh, det er så godt. Akkurat her er det så godt å bli klødd. Og spesielt nå når vi har barbert det i trærne. Åh, se på det trynet da. Se på det trynet. Åh, klarer ikke å la være. Åh, klarer ikke å la være. Åh, det er så godt. Åh, det er så godt. Det er så godt. Åh. Oi, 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 oi. Er det så deilig? Er det så deilig? Å, så godt å bli klar. Å, så godt å bli klar. Oi, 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 oi. Du får ikke sett trynet ditt. Få ta trynet hit over deg, vet du. Få se på deg, da. Nei. Hva med deg, da? Du har ikke lyst til å bli klar. Få se, da. Har du lyst til å bli klar? Skal vi klø deg? Da skal vi se hva du gjør for noen ting når du blir klar. Oi, å, så godt. Åh, så godt. Åh, der går trynet, vet du. Oi, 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 oi. Åh, så deilig. Åh, det er så godt. Åh, det er så godt å bli klødd. Åh, så deilig. Åh, ja, sånn, ja. Åh, så deilig å bli klødd. Åh, det er så deilig å bli klødd. Åh, sånn, ja. Åh, så godt å bli klødd. Åh, var ikke du ferdig? Ville du ha litt mer? Skal vi klø deg litt mer? Se på trynet ditt, da. Åh, se på trynet ditt, da. Åh, det er så godt. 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 Åh, nam, nam, nam. Åh, så godt. Jeg klarer ikke å la være. Hei, Felix. Du vil bare ha oppmerksomhet, du. Skal vi klø deg? Skal vi se hva som skjer hvis vi har klippet deg litt også? Og hva skjer når vi klør deg? Går hodet ditt opp, eller? Se da. Å, så godt. Å, der kommer kose hodet. Å, sånn, ja. Å, så deilig. Å, så deilig. Å, det var det deilig? Nei, det var ikke så deilig. Hei. Skal vi klø deg mer, da? Er det det du sier? Ok, klø, klø, klø. Oi, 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 og der kommer trynet. Å, så deilig, å, så deilig, å, så deilig. Å, det er så deilig, å, det er så deilig. Å, klø, å, klø, å, så deilig å bli klødd. Å, så deilig å bli klødd. Det er så deilig å bli klødd. Vet ikke hva vi skal gjøre, altså. Å, det er så deilig. Å, så godt. Å, det er så godt å bli klødd. Å, det er så godt å bli klødd. Å, det er så godt å bli klødd. Å, så deilig, å, så deilig. Det er så morsomt å klø dere når dere reagerer sånn. Det er som jeg, Felix. Skal vi bort og klø litt på deg, da? Hva med deg da? Skal vi klø litt på deg? Å, du elsker å bli klødd. Å, få se. Å, få se på det trynet. Å, trynet. Å, ja, der går hodet. Å, der går hodet. Å, sånn, ja. Å, så deilig. Å, så deilig. Å, det er så skjønt at det... Å, ja, oi, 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 oi. Å, klarer ikke å tenke på noe enn akkurat å bli klødd. Å, det var da veldig da. Jeg går. Å, så deilig. Å, så deilig å bli klødd. 799. Du er ikke så glad i å bli klødd. Få se hva du gjør for noen ting når du blir klødd, da. Å, det er litt deilig, da. Å, så deilig. Å, så deilig. Helt sunket ut. Kan ikke se trynet ditt på videoen. Å, det er så godt. Å, det er så godt. Å, det er så godt. Å, så godt. Å, så godt. Å, så godt. Å, det går bak henne. Oi, nå står de og vrikker seg mot, men nå går de sånn, gi meg litt mer kløing da. Jeg vil ha mer kløing. Jeg vil ha mer kløing. Jeg vil ha mer kløing. Og så står Felix bak her, også vil ha mer kløing. Hva med deg da? Nå ser vi når vi klør deg da. Få se på deg da. Å, få se da. Å, det er så godt, og det er så godt, og det er så godt, og det er så godt. Nei, det var ikke noen reaksjon. Hva med deg da? Har du lyst på kløing? Få se. Så deilig når man har barbert seg og får kløing. Åh, så godt. Åh, så godt. Åh, der går hodet. Åh, der går hodet. Åh, der går hodet. Åh, ja. Åh, strekker på halsen. Åh, så godt. Åh, så deilig. Åh, så deilig. Åh, så deilig. Hva sier du? Vil du ha noe mer kos? Skal vi kose deg likevel? Hva sier du hvis vi klør deg litt, da? Hva sier du da? Hva sier du for noe? Er det godt? Å, er det deilig? Å, ja, det er deilig. Å, ja, det er deilig. Å, strekker på hodet, å, strekker på hodet, å, strekker på hodet, å, strekker på hodet. Nå skal vi se om vi får disse to. Hei, Felix. Nyklippt og fin, he? Ja, så fin at da. Vi har noen ordentlige kosekuer. Jeg vet at du liker å strekke hodet langt opp først. Skal vi se hva som skjer? Så klør det. Å, få se da. Å, da går halen opp. Og så går hun opp, og går hun opp, og sånn, ja, der går hun opp, og så deilig, og det er så deilig, og det er så deilig, hei Felix. Åh, det er så deilig å bli koset, åh ja, så godt. Åh, det er så godt. Det er så godt. Åh,
Å bli klødd her, ja. Og sånn, ja. Å, så kosete. Å, det er så deilig. Å, det er så godt å bli klødd. Å, det er så godt å bli klødd. Å, så godt. Ja, men da. Vi får deg til å danse. Du bruker å danse for meg. Klø her. Og så begynner vi å danse. Å, da går hun opp. Å, går hun opp. Ørene er frem. Og så begynner vi å vrikke på rumpa. Skal du vrikke på rumpa for meg? Å, ja. Å. Og der kommer rumpa opp, og så begynner med rumpevrikkinga. Og sånn, ja. Å, det er så godt. Å, det er så godt. Å, danse. Sånn, ja. Danse, kua mi. Å, du er så flink. Ja, du er så flink. Å, det er så godt. Det er så godt. Å, så deilig å bli kledd. Å, det er så deilig. Ja, det er så deilig. Å, så deilig. Tenk hvor deilig det blir når vi har klippet deg også. Oi, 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 oi. Danse, danse, danse. Ja, vrikke på rumpa. Å, det er så godt. Å, det er så godt. Det er så deilig. Det er så deilig. Får ikke nok, altså. Oi, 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 oi. Å, så deilig. Å, så godt. Å, så deilig det er å bli klødd. Å, det er så godt. Å, det er så godt. Å, det er så godt. Sånn, ja. Å, så godt. Å, det er så deilig. Å, det er så deilig. Hva med det da? Skulle du ha litt mer kløing, eller? Vil du ha litt mer kløing? Sånn. Å ja, å det vil hun ha. Å, det blir deilig. Å, så deilig. Å, få se på det da. Å, så godt. Å, opp med hodet. Å, så deilig. Opp med hodet. Strekke seg opp. Å, det er så godt. Å, det er så godt. Å, det er så godt. Å, få ikke noe av det. Å, få ikke noe av det. Å, det er så deilig. Å, det er så deilig. Å, det er så godt. Å, det er så godt. Å, her oppe. Å, ja, å, så godt. Å, jeg må passe på så jeg ikke klør det så mye at det tar av all pelsen din. For det har jeg gjort før. Det er så godt å bli klødd på. Ja, det er så deilig. Å, det er så godt. Å, så deilig. Å, så deilig. Å, det er så godt. Å, kan ikke få nok. Kan ikke få nok. Å, det er så skjønt. Å, det er så artig å kose med dere. Det er det. Deilig kul her. Og så Felixen som følger med meg uansett hvor jeg går henne. Skal du ha kos du også? Ja, du har kos du også. Vi klør deg litt på bakken du, der også. Åh, sånn ja. Åh, det er godt. Åh, ja, det er godt. Åh, det er så godt. Åh, det er så godt. Åh, der ja. Åh, sånn ja. Åh, så godt. Åh, det er så deilig. Sånn ja. Åh, så deilig. Sånn ja. Åh, det er så godt. Åh, det er så deilig. Ja vel, ok. Så fine kuer dere er. Flotte, flinke kuer. Ha det bra.